Er det godt lys? Det som er problemet nå da, er at vi skal... vi har ikke den filen med skattepostnummer. Det er ingen som gidder å lage den. Så vi gjør det samme som i sted. Vi har en knapp. Summer. Jeg kunne brukt kodene på i sted, men det er litt enklere å begynne på nytt igjen. View properties. Ok, vi trenger en type akkurat som i sted. Og den består av nummer, netto, moms, igjen dobbel, jeg skal fikse. Og så er greiet vårt, private. Den skal stå og kaste på type her, så alle er fornøyd. Ja, og så skal vi gjøre akkurat som i sted, vi trenger en string. Det er håpløst at jeg ikke kan. Jeg skal ikke sette meg andre veien, altså ikke få denne refleksen på tastaturet. Ok, nå har vi ingen skattepostfil å lese, vi slipper det. Vi skal kun lese datafil. Igjen følger mitt mønster, loop, close, and bid. Ok, her leser vi et beløp, netto, en moms og skattepostnummer. I stedet så lette vi om vi fant det. Det skal vi gjøre nå. Men la meg få lov å sette antall lik 0 her. Det er antall sånne skatteposter. I sted hadde vi lest de, og vi visste hvor mange vi hadde, men nå vet vi ikke det. Og hva gjør jeg? Jo, jeg leter akkurat som jeg gjorde i sted. Få i lik 1 til antall. If skal poster av i. Her bruker jeg ikke bid, for jeg har allerede en bid der, og da kan det bli litt i tvil om hva den biden egentlig hjelper for. Så jeg forsøker å unngå det. If skatteposter i sin
Ok, jeg går gjennom hele rypen. Hvis jeg finner det nummeret, så hopper jeg ut og sier at funnet lik tru. Da må jeg også si at funnet lik false. Og nå har dette her mer meningen i sted. For hvis jeg kommer hit, if not funnet, then. Fant ikke nummer i array. Hva gjør vi da? Jo, vet du hva vi gjør? Vi legger det inn. Det er veldig lurt. Så hvis vi finner det, så er alt greit. Hvis vi ikke finner det, så legger vi det inn. Og hva legger vi det inn? Jo, read in. Nei, først skal vi se et antall lik antall pluss 1. Redeem preserve skatteposter 1 til antall. Det er ganske mange måter å skrive skatteposter på. Yes. Ja, så må vi legge inn. Opps, opps, opps. Kjempe. Da har vi lagt inn. Her, når vi kommer hit, hvis det var fra før, så vil i peke på det nummeret der vi fant det. Men hvis det var et nytt, så peker jo i på et eller annet som man ikke har funnet. Egentlig peker han på det riktige, men det er helt tilfeldig. Så det vi sier her er at i er lik antall. Og når vi kommer hit, yes. Altså, dette er det som er smart her. Denne gangen har vi ikke en egen array med disse skattepostnummer. Vi kunne selvfølgelig gått gjennom datafil to ganger. Første gangen for å finne skattepostnummerne, andre gang for å telle opp. Men det jeg gjør her, er at jeg går bare gjennom én gang. Jeg effektiviserer. Det er 1000 dataposter, no problem. Men det er 4 millioner dataposter som en bank eller stor firma ville hatt, så er det unødvendig å gå gjennom to ganger, for det har tatt litt tid. Så det jeg sier her, les datafilen, gå gjennom alle rekord, funnet lik false, gå fra i til antall, antall er det antall skattepostnummer jeg har funnet til nå. Hvis jeg finner det, så har jeg funnet til true, hopper ut, hit. Hvis jeg ikke finner det, så når jeg kommer hit, så vil funnet være false, for jeg satte under false der. Og så spørsmålet, hva med første gang? Det er antall lik 0, for i lik 1 til 0, blir den utført? Nei. Vi kommer rett ned hit, funnet er false. Og hvis vi ikke fant den, da legger vi den inn. Fant ikke nummer array, enten fordi det var første gang det lå ingen der, eller fordi at vi ikke har funnet den. Legg inn nummeret. Og det gjør vi på samme måte i sted. Vi øker antallet med 1, redimensionerer array vårt, og putter inn skattepostnummer her. Og så setter jeg i lik antall. I en sånn forløke, så vil, hvis en ikke finner noe som helst, så vil i være lik antall pluss 1. Og det er akkurat det vi har gjort nå. Vi har lagt inn noe på antall pluss 1. Så alt er veldig bra, men jeg gjør det der for sikkerhets skyld. Og hva skal vi gjøre nå? Jo, nå skal vi legge inn netto og moms. Sånn. Går som en drøm det. Det var skatteposter av i.
Det er den vi har, enten vi har funnet eller ikke funnet. Nummer vi har lagt inn. Netto er lik tell opp med en. Pluss netto. Og så gjør vi det samme med moms, samme som i sted. Bør ha en move next. Og så må vi deklarere den igjen vår, som vi glemte. Yes! Og så skal vi skrive ut resultatet. Nå har vi fått så mange skatteposter vi har fått. Og siden vi mangler en tabell, så må vi lage en tabell på resultatet. Ja, vi kan lage en tabell i koden. Det er litt, jeg tror ikke vi skal gidde å gjøre det, for det er litt komplisert. Så jeg bare definerer, men det hadde nok vært riktig gjort det her. Men du kan jo hende at du skal ha, det er jo samme tabell du skal bruke hver gang, sant? Skattepostnummer er number, nettosum, nå må vi huske at vi kalte den det. Den er currency, momssum er lik currency. Da skulle alt være greit. Vi kaller den resultatet. Da har vi lagt den. Og ja, kanskje vi skal slette den først fra forrige kjøring. Delete alt from resultat der. Current database sin execute string SQL. Fri digent antall. Men da skal vi selvfølgelig sette inn en ny post, og det er nå insert into. Og da har vi tre variabler. Skattepostnummer, nettosum, momssum, og så har vi noen values her. Og det første her er det bare det en integer og to stringer, så derfor skal jeg ikke ha noe apostrof. Og sette på neste linje. Og da kunne vi gjøre sånn som vi gjorde i sted. Bid skattepostnummer av i. Og det første vi skal skrive ut er skattepostnummer. Og det heter skatteposter, så jeg går helt i sur med de her. Skatteposter. Nummer. Og så en komma. Og så var det moms, så da putter vi omgjør det her til fornuftig desimalpunktum. Det var netto, var det vel. Og en ny komma. Og string moms. Og så har vi en parentes der. Derfor må vi slutte med en parentes og det blir sånn. M i stedet for komma der. Ja, jeg tror det kom en M her, ja. Og så kanskje en og der til en lett. Ja, der blir det tilforlatelig. Current db.execute string sql.
next i. Ja. En liten ting. Disse her skattepostnummerne kommer nå usortert. Vi kan kjøre det og se. Vi gjør det først i bøy. Jeg glemte det, klager jeg har funnet. Den skal være boolean siden den tar true false-verdier. Ellers var det ingen feil. Vi er flinke. Og så er vi så flink å lage før jeg kjører. Får jeg den? Det var bare sånn det VB bak. Altså. Ja, altså det var feil, ja. Ja, det her ser tilforlatelig ut. Samme tall som vi hadde i sted. Men du ser de kommer hylta til bulta. Det liker ikke jeg. Og så var det en feil i... en VB, det ser du hva som skjer, VB abort, retry, ignore, ja. Vi skulle ha et VB information her vi. Yes, høres bra ut. Da er det håp. Men hva skal vi få sortert resultatfilen vår? Nei, du kan sikkert gå inn i resultatfilen og se den sortert, men en annen måte å gjøre det på er å sortere allerede det her. Gjør vi det? Order by skattepostnummer. Så inn dataen du ordner på en måte, og da vil også ut dataen du ordner, for vi legger det inn i array fortløpende. Blir det her bra? Yes, det blir det. Da fikk vi de her sortert stigene. Bare med å sortere inn dataene på. Så her har vi to forskjellige metoder, sant? I det ene tilfellet, i det tredelarsskjemaet i går, da hadde vi dimensjonene på forhånd i en egen tabell. Intervallet, det var det fornuftig å gjøre. Her hadde vi skatteposten i en egen tabell, i det første tilfellet i dag, men det vi har gjort nå, er at vi gjør det her on the fly. Dette programmet her er litt mer robust. La oss si det kommer noen nye utgifter med nye skatteposter. Flott. Vi håndterer det. Det er mer dynamisk. Nå kan det jo tenkes at skatteposter er jo en fundamental ting. Det står på selvangivelsen. Så sannsynligvis, hvis det kommer noen nye, så kan det være en trykkfeil. Og det var jo fordelig sted at vi kunne gi beskjed hvis det var ukjente skatteposter. Men nå kanskje at dette her, det er tilfeller at dette er den eneste måten å gjøre det på. At du på en måte oppretter nye kategorier etter hvert du møter dem. På en måte ser det som, hvis vi får sammenligne, her har vi deklarert en hel høy med variabler. Vi har sagt til VBA at vi require variable declaration. Så hvis jeg oppgir en variabel her, x lik 0, og så tar han debug, så sier han variable not defined. Fordi at jeg har sagt at dette de variabler skal bruke, kan han fortelle at det er en feil. Fra gammelt av i Fortran og Visual Basic fikk du lov å innføre variabler uten å deklarere dem. Så da vil han si, oi, han Kai har en variabel som heter x, og det er helt sikkert en integer siden han tilhånden integer til den, så nå har vi opprettet denne variabelen. Faren med det er at skrivefeil blir ikke tatt. Nå blir det skrivefeil tatt. Derfor er det vi skriver require variable declaration. I denne versjonen av programmet her, så vil vi ikke takle at det er en gal skattepost. Hvorfor det? For vi sier, oi, her har vi en skattepost vi ikke har sett før. Den legger vi inn. Og så setter vi.
I det forrige programmet, hvis vi fikk en ukjent skattepost, så har vi feil ukjent skattepost. Så det er to metoder, og den forrige er nok den sikreste i det øyeblikket at alle kategorier er kjent. Men det er jo ikke sikkert at alle kategorier er kjent. Det kan være ansatte i et firma, sånn, stadig nye ansatte og så videre, og du ønsker den dynamikken å kunne legge det inn automatisk. Så noen ganger velger vi denne tilnærmingen, og andre ganger velger vi den andre. Men med akkurat dette eksempelet her, nå brukte jeg det eksempelet en gang til, så er nok den andre løsningen den som er best, i og med at det er et gitt antall statisk antall skatteposter. Og det er lett å taste feil. Så denne metoden her, på akkurat dette eksempelet, vil ikke vært brukt. Men vi kan finne tusen andre eksempler der jeg gjør det på denne måten her, når det gjelder industrien. Nye kategorier kommer on the fly, og da må du håndtere dem. Et godt eksempel kan være, hvis du har en fil her. Hvis du har en fil med dato og beløp. Det kan være det du har betalt ut på en gitt dato. 22.9. så var du på byen og brukte 500 kroner. 28.9. så har du planlagt å bruke 1000 kroner. Si at jobben vår er å telle opp antall beløp du har brukt på hver dato. Noen datoer her har ett beløp. Noen kan ha flere beløp. Og noen har ingen beløp. Da vil du bruke den metoden her. På hver dato sjekker du, har vi sett den datoen før? Hvis ja, så teller vi opp. Finner vi den, funnet, teller opp den. Hvis ikke, så legger vi inn en ny. Så der har du et sånt eksempel at du trenger den dynamikken å legge inn i listen etter hvert som du møter dem. Er det noe mer spørsmål til det her? Skal vi kjøre litt sånn debugging som vi er helt sikre på at vi forstår det her? Debyggingsmodus er flott verktøy. Ok. String SQL. Formdata. Select. Velg ut alt fra datatabellen. Organiser etter sorter på skattepostnummer. Ja. Antallet nå gikk 0. Første rekord. Funnet gikk false. For i gikk 1 til antall. Antallet 0. Det betyr at denne blir ikke kjørt. Og vi hopper rett over den. Hva er funnet? Funnet til false, not funnet til true. Vi fant ikke det nummeret, det stemmer, selv om det ikke finnes noe array. Vi øker antall til 1, oppretter et array fra 1 til 1, legger inn skattepostnummer, det første nummeret er 3000. I er lik antall. Hvorfor gjør jeg det? Jo, for i neste linje her, så vil jeg oppdatere nummer i, som er 1 i mitt tilfelle her. Da er det 0 fra før. Hvorfor har jeg en sum fra før? Stoppet det og kjørte det fra starten. Gjør vi om igjen. Ja, det var null. Det var det jeg sikkert var inne i en sånn kjøremodus. Av og til så fortsetter jeg å kjøre i stedet for å begynne på nytt igjen. Ok. Null pluss dette beløpet på 57 kroner, det er 61 kroner. Nå ligger det 61 der. Og momsen er nå lik 84,9. Det la vi inn i element nummer i 1. Som har nummer 3000. Går vi opp igjen hit. Nå må vi lete, for nå er antall bygg 1. Indest nummer 3000. Det første nummeret, det er det som ligger der, 3000. Men det er rimelig, vi har jo sortert det, så her har vi enda et beløp for skattepost 3000. Funnet til tru, hopp ut av forsetningen, kom hit,
if not funnet, vi fant det jo. Gå inn hit, i er nå lik 1. Akkurat siste, oppdaterer denne her prisen. 61,11 pluss en ny pris på 142. Gå opp hit, funnet til forholds, 1 til antall, 3000 fortsatt, oppdaterer, så går vi helt til vi finner noe som er forskjellig fra 3000. En ny. 3000 ligger i tabellen, innes 3100. Finner vi den? Nei. Gå ut her, er funnet det like false, not funnet det true. Vi må legge den inn. Antallet nå blir det 2. Vi har opprettet et nytt post, så R-en går fra 1 til 2 i stedet for 1 til 1. Og for post nummer 2 så legger vi inn nummeret her. Si at I er like antall, bare så vi skal bruke det her nede. Gå ned hit, legger inn alle disse beløpene her for post nummer 2. Som er selvfølgelig 0 i utgangspunktet, pluss dette nye nettobeløpet, 318 kroner. Så går vi gjennom her. Da har vi gjort det. Er det noen spørsmål til deg? Igjen ser dere at det er de samme mønstrene, men nå har vi endret litt på mønstret. Vi har to mønstre. Det ene er at antall kategorier er kjent. Trelast fra i går. Eller det første eksempelet i dag. Og så siste mønstret, det er en nyansering. Det er antall kategorier her skatteposter ikke kjent. Og da legger vi inn de etter hvert som vi leser. Men ulempen med den siste metoden er at vi kan ikke takle feil. På hvert ny skattepost, det er flott, vi legger den inn. Enten det er feil eller riktig, det vet ikke vi noe om, vi bare legger den inn. Mens i første utgaven i år så kunne vi gi feilmeldinger der. Greit, da tenkte jeg å lage den, og så tenkte jeg... Skal jeg legge opp indeksen etterpå, så nå ligger det to varianter her. Skatteposter 1 og skatteposter 2. Det jeg tenkte å gjøre da, var å se litt på denne her eksempeleksamen. Onsdag 18.12. det er eksamensdagen, og dere har 6 timer, så det er ganske god tid. Ok, hva sier jeg her? Kan dere lese det her? Kunne kanskje... Ja. Eksamen gjennomføres med papir og blyant. Formen med det her er at vi, både student og sensor, kan konsentrere oss om det vesentlige. Hva er det vesentlige? Jo, det er strukturen i programmet. På den forrige oppgaven vi så på nå, hva er det vesentlige? Jo, vi tar den siste utgaven, deklarere array. Lage typen. Eventuelt i stedet for en type kan du ha flere array, men det, hvorfor ikke lage en type og så array? Har du gjort det, så er du godt på vei til å stå på den oppgaven. Så er det å lage denne der select-setningen og loopen. Og det lager dere bare på gammel vane. Mener jeg dere bør gjøre. Og så er det det å finne ut om dette er en ny skattepost eller en gammel skattepost. Og det er flere måter å gjøre det på, men bruk igjen den metoden jeg har sagt. Gå gjennom arrayet, hvis du finner den er alt i orden, hvis du ikke legger den inn. Og så er det litt sånn garnityr om å skrive ut resultatet til slutt. Men det vesentlige er den loopen, så hvis du egentlig, hvis du har... Hvis jeg nå skal gjøre det her på eksamen, så skriver jeg private type skattepost, og der hadde vi en nummer
S-integra, jeg bare forkortet litt her, og så hadde vi et beløp, S-dobbel, N-type, altså den var netto moms, men jeg forkortet litt, og så hadde vi en private skatteposter, S-skatteposttype. Jeg glemmer alltid å skrive det, men det er lurt å kalle det det, for da er du helt sikker på å vite hva det er for meg. Ok, her er du på god vei til å stå. Så har du en loop der du sier string SQL er lik select stjerne from data. Vi henter to pakker kritt, og nå er de borte vekk. Det er rett her, men ikke vi kan holde orden på de tingene. Ok. Set. Standard set. Ny current db. Dot open record set. String SQL. Nå glemte jeg å deklarere det her standard setet. Glemte å deklarere den. Trekker ikke for det i hele tatt. Det er peanuts. Så har vi en vid. Så har vi en do, while, not, end of file. Og så ender vi loopen her, og så end video close. Ok, nå må jeg bruke den tavlen om igjen, siden jeg ikke kamera tar andre tavlen. Det som er inne i loopen skal vi nå se på. Og hva er inne i loopen? Jo, hvis du skriver at funnet lik false for i lik 1, 2 antall, og da er det fint hvis du skriver at antall er lik 0 utenfor den loopen. Det er et liten sånn pluss, men det er litt poeng at du starter med 0. Og så sier du if, hva heter denne tabellen vår, skattepost av i sin nummer lik det innleste nummer, den funnet er lik tru, exit for, and if, next i, og så sier du if not funnet, den legg inn antall lik antall pluss 1, og så tar du redim and if, og så legger du inn verdier her. Vel, da er det en klar A-oppgave. Du kan selvfølgelig lage utskriften for sikkerhets skyld, men det er dette som er det vesentlige. Det er å forstå at vi leter gjennom en tabell. Hvis vi ikke finner, så legger vi den inn på nytt igjen. Det er det som er poenget her. Så kan dere strukturen i oppgaven, og husk på at jeg garanterer ingen oppgave til eksamen vil være ny. Det er alle oppgavene vil dere ha sett før. Men det er ikke sikkert det står trelast eller skatt. Det kan stå noe annet. Så ordene rundt er forskjellige, men prinsippen i oppgaven er det samme. Så det er ingen eksamensoverraskelse, det er garantert. Så skal dere vite hva dere skal få til eksamen, så kan dere sette ned det som gjør øvingene på forhånd, og så kan dere sensurere dere selv. For alt her vil være kjent fra før. Vi har gjort alle oppgavene før, men selvfølgelig litt av poenget å se hva det her ligner på. Ok, hva mer står der? Glemmer du små detaljer, har det ingen betydning. Så sant, mangler det, så gjør det vanskelig å forstå hva som er gjort. Ja, det kan hende at jeg ikke vet hva dere har ment. Men så lenge jeg vet hva dere har ment, så betyr detaljer ingenting. Der det er behov for et brukergrensnitt, så tegn en skisse, som vi snakket om sist. Sett på navn på de enheter du bruker, sånn som tekst og kombobokser, slik at jeg vet hva dere henviser til i programmet. Og av og til, hvis det er en sånn komboboks, kan du fortelle hva som er nødvendig for å initialisere boksen. For eksempel, så select distinct kursnavn fra kurstabell. Det kan være kjekt å med.
Det første oppgaven, og jeg skal forsøke å følge det, altså det er mulig det blir asjurført det her i løpet av kurset, det kan hende komme på glupe ting, men da asjurfører jeg denne her, men jeg skal forsøke å lage oppgaven nøyaktig sånn som det her. Igjen, uten overraskelse. Så oppgave 1, sånn som det ser ut i dag, vil være en enkel formel. For eksempel å telle opp Fibonacci-tall, men da vil jeg ha gitt formelen, den matematiske formelen, eller kanskje sånn enkel valutaveksling. Men hvis dere fikk den Fibonacci-oppgaven, så vil dere stå. På Wikipedia ser vi at Fibonacci-tall genereres på følgende måte. Lag et program som gjør det her. Eller så får dere den valutaveksling. Her er det snakk om ingen data i tabeller. Alle data ligger i selve formen. Du taster en data her, trykker på en knapp for resultatet ut i formen. Lese fra tabell, tell opp. Det har vi gjort mange ganger før. Summerer. Finne høyeste, finne laveste. Lager resultatene i en tabell. Her skal dere beherske enten update eller insert into. Mest sannsynlig insert into. Så her leser vi fra tabell. Finner høyeste student, laveste student, høyeste mann, laveste dame, alt det her. Kommer det. Der skal du lage resultatene i tabell. Så du må kunne lage en ny tabell, men altså, det snakker om å oppdatere en som finnes der fra før. Insert into eller den her update. Dette er en oppgave med grei. Det er de to vi har sett på i dag. Altså skatteposter, tredelast fra i går. Det er en typisk sånn oppgave 4. Oppgave 5. Jobbe med stringer. Da kan det være sånn Cæsar-koding, sant? Da vi flyttet alle tegne et hakk ned i tabell. For å løse den så må dere vite hva innstring er for noe. Det var en funksjon der du kunne lete etter en string i en annen string. Mid, plukke ut midten av en string. Left, ta venstre del av en string. Right, høyre del av en string. ASC for å få ASCII-verdi til en bokstav. CHR for å omgjøre en integer til en bokstav. Vi har vært så vidt borte i det her. Vi skal jobbe mer med det her utover. Enkle stringhåndtering. 6 er ikke vi kommet til enda, det er systemutvikling. Og det vi skal gjøre der, det er å lage et litt større system med litt flere moduler. Så den oppgaven vil nok være litt arbeid, men det vil lite programmering. Og så vil jeg gi en sånn avansert oppgave. Jeg sier vi har sett på noen av de her. Det er et trykkfeil her. Det er en oppgave fra Elite-serien, Sudoku og sånne, kapping av plater, vært innom det. Så vanskelig vil det ikke bli. Men det vil være samme ideen. Rekursjon, en eller annen sånn smart løsning. Den oppgaven kan, hvis du ikke gjør noe på 7, så kan du likevel få en A. Men hvis du har rotet litt oppi her, og du ligger vippet mellom B og C, og får til den, så får du en A. Men denne ville ikke jeg begynt på uten at jeg hadde tid på slutten av dagen. Hvis du føler du får til det andre, så kunne du se litt på den. Du kan jo bare skrive noen linjer, sånn kan du vel tenke deg å løse den, og det kan hende de linjene er glupe, da får du kredit for den. Jeg forventer nødvendigvis ikke et fullt program her, men jeg forventer litt sånn ideer om hvordan dette kan løses. Men det er for de som synes dette er artig og har lyst til å ta ting, så kan du ta den, og så hvis du får uttelling på den, så har ikke så mye å si om du har glemt noe på de andre. Du rekker det fordi at du gjør litt på hver. Det gjelder altså på eksamen gjelder det å planlegge tiden. Jeg sier alltid les gjennom alle oppgavene først, men det er veldig lurt. Det er ingen som gjør det, men det er veldig lurt. Og så vil jeg sette meg ned og så lage noen skisser på hver oppgave. Kan du ha tenkt å løse de? Bare noen sånne små. Ta ett ark. En ting på eksamen. Det er lurt å bruke mange ark. Det er ikke deres sak, det er skolesak. Bruk mange. Da vil jeg tatt hver oppgave her, 1, 2, 3, så vil jeg skrevet litt, og kanskje på oppgave 2 her, så vil jeg sagt, ja, string SQL, søk sånn, sånn, og så tegnet en loop på det her arket. Så du har litt ideer på hver oppgave. For poenget er at når du går tilbake på oppgave 1 og gjør detaljene her, så fortsetter hjernen å jobbe litt med de andre tingene også. Så når du kommer til de, så virker de litt mer kjent enn at de virker ukjent.
Så litt sånn eksamensteknikk. Så forsøk å gjøre litt på alt, og så heller gå tilbake og ta detaljene etterpå. Det vi skal, skal vi se, må... Så det er bedre å ha litt en besvarelse, men greier å fylle ut alle svarene. Ja, ja, nett. Og så klart at, hva hvis du klarer å gjøre det vesentlig på en oppgave, for eksempel, altså du klarer å si hva slags loop du skal ha, litt sånn, da får du ganske mye uttelling for det, så det er dumt å så sitte og finpusse på detaljene på oppgave 1 og 2, og ikke få ferdig de andre oppgavene. Så jeg ville starte med å gjøre en liten kladd, og så ville jeg passe på å få gjort noe på alle oppgavene, og så heller fylt ut detaljene etterpå, altså. Men som sagt, har dere jobbet med øvingene, så vil dette stoffet her være kjent. Helst vil jeg dere skal synes litt kjedelig å være på eksamen, for dere har sett alt før. Men det er ingen overraskelse. Det garanterer jeg. Vi skal se på en liten ting. Her er et eksempel på et system. Så her, vi har det kino. Vi har... forestillinger, rader og kolonner på kinoen, seter som er opptatt eller ledig. Så her er det en som heter Kai som har bestilt en hel høy plasser, og Per har bestilt noen plasser. Så her sier jeg noe om hva slags ledige billetter vi har. Forestilling, 1, 2, 3, hva slags sal de går i, info, det er bare sånn for vi presterer for kundene, men denne går i store sal, hva slags dato, og tidspunkt, og hva som film det. Kinosal sier at vi har en sal som heter store sal, 20 rader, 30 kolonner, så er det 20 ganger 30 plasser, det får etterbi 600 plasser. Lille sal har 80, intim sal har 24, og tull kan vi delete. Så vi skal lage et komplett bestillingssystem for kino, og det her skal vi begynne med ganske snart. Vi har en funksjon bestill billett. Jeg vil se Harry Potter, den første i 9. litt sent nå. 78 ledige plasser. Navn, Nils. Vis kinosal. Da vil jeg sitte der. Da har Nils bestilt 4 billetter. Hvis nå Kari går inn og ser på den her etterpå nå, så er de plassene opptatt, de 4 som Nils har bestilt. Kari vil sitte her. Så dette er hovedsystemet, det vi skal tilby brukerne, selvfølgelig på web og et eller annet, med litt mer garnityr rundt det hele. Vi skal ha noen kreditkort og sånne ting, men det er noe egentlig greit å få på plass. Men dette er hoveddelen på kinosystemet. Men for å få det her til, så må vi kunne ha et system for å opprette en ny forestilling. Vi ser at forestillingen går i intimsal. Vi må sette opp dato og tid og navn på film. Så det må du ha, det må kinoen ha, sant? Og så må de ha et system for å opprette kinosal. Det er mulig at systemleverandøren gjør det, eller at noen administrator på kinoen gjør det, men det skal gjøres en gang for alle. Fortelle hva slags kinosaler vi har, hvor mange plasser det er. Og alle våre er rektangulære, så vi gjør det veldig enkelt. Og så har jeg laget kinosal. Den har jeg laget automatisk. Så her er et program som oppretter en form for den kinoen, så du kan klikke på de der plassene. Yes, dette her skal vi se på senere. Men altså, ideen er, det er flere tabeller som henger ihop, det er flere rutiner, sånne forms. Noen brukes av kunden, bestill billett, andre brukes av systemfolkene når de oppretter nye kinoen, og noen brukes for å lage en forestilling, en ny forestilling. Men brukerne vil bare se det her. Men for at dette skal virke, så må vi ha de andre tingene på plass. Da må vi ha kinosaler, vi må ha forestillinger, og så videre. Så dette blir et større datasystem.
kanskje jeg klarer det her. Det gikk ikke sist. Ja, vi har egentlig brukt tid nå. Nei, jeg husker ikke den. At det er sånn skal vi gjøre. Er det opp? Nei. Nei, vi kan ta det her neste gang. Jeg tenkte å vise dere en del ferdige sånne store system da. Men det her får ikke vi tid til nå. Skal jeg ta det neste gang. Jeg må sannsynligvis ha min bærbare PC for å få det til. Greit, da setter vi mandag.